Vi skal slå på Bibel i Romerbrevet. Romerbrevet. Og etterpå fra Peters brev. Romerbrevet, det 13. kapittel, vers 11. Og tema for de timene jeg skal ha er Israel og det profetiske ord i Bibelens perspektiv. Og det er jo et vidt tema, så der kan vi fylle inn mye interessant. Romerbrevet, det 13. kapittel, vers 11. Flott å se dere har Bibelen med. Og dette må vi gjøre. Da vi kjenner tiden, at timen er inne, der vi må våkne opp av søvne, for frelsen er nærmere nå, enn da vi kom til troen. Og så går vi til første eller andre Peters brev, det første kapittel. Og der står det i vers 19. Andre Peters brev. Første kapittel, vers 19. Dess faste har vi det profetiske ord, som dere vil jakte på. Det som er lampe som lyser på et mørkt sted, inntil dagen lyser fram, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. For dere vet først og fremst dette at inntil profetord i skriften er gitt til egen tydning, for aldri er noen profetord brakt fram ved menneskers vilje, men de hellige Guds menn talte drevet av den hellige ånd. Dess faste har vi, det profetiske ord. Og så snakker han her om morgenstjernen. Og hva og hvem er morgenstjernen? Det er Jesus. Morgenstjernen, han har gått opp i våre hjerter, og vi gleder oss over at han som er morgenstjernen, han lyser tilværelsen opp for oss som har tatt imot han. Men så står det at inntil dagen lyser fram, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Hvem er deres? Det er jødenes. Og vi gleder oss over å stadig høre rapporter om at jøder vender seg til Jesus. Og tallene hvor mange jøder som er messiastroende i dag i Israel, det er litt vanskelig å være klar over. Den fulle oversikten har de ikke. Noen sier 30 000, noen sier 50 000, noen mener at det kan være høyere. Men det er litt forskjellig. Men uansett, Gud gjør mye spennende i dag i Israel. Men på verdensbasis, ifølge rapporter, så er det jo slik at det er 15 millioner regner de av jøder i verden. Også det tallet, mener en del av de som studerer, er mye høyere. Men det som er veldig interessant, det er jo det at vi opplever når det gjelder jøder som tar imot Jesus. Ifølge de siste undersøkelsene, så mener de på verdensbasis, så snakker de om en 700-800 000 messianske jøder i dag i verden. Og det er jo utrolig. Så det må vi bare glede oss over hvis disse tallene stemmer. Men vi ser Herren gjør mye spennende, og morgenstjernen Jesus Kristus skal gå opp også i jødenes hjerter. Når det gjelder Bibelen, så hva er det som gjør Bibelen så spesiell? I forhold til Koranen? I forhold til de religiøse hellige skriftene som buddhistene sier de har, og hinduistene sier de har? Det som gjør Bibelen så veldig spesiell, det er at Bibelen er en profetisk bok. Den er ikke bare en historisk bok, men den er en profetisk bok. Vi sier Det gamle testamentet. Det skulle aldri ha hettet det. Jødene sier Tanakh. Og når vi sier Det gamle testamentet, så sier mange ja, det er gammelt, så det er ikke noe å regne med. Det skulle ha hetet Skriftene før Jesus. Og Det nye testamentet skulle hete Skriftene etter Jesus.
Kommer du til Israel, er det mange messianske pastorer. De har rett og slett revet ut de sidene som skiller det gamle og det nye, så du går rett ifra Malakias og rett over i Matteus. Denne Bibelen, den er en. Og denne Bibelen her er en tvers igjennom jødisk bok, skreven av jøder og til jøder. Og når jeg sier det at Bibelen er en profetisk bok, så skal vi gå til første Mosebok, og så skal vi lese den første profetien du finner i Bibelen. Og mange tror at når det kommer en profeti, så skal den profetien oppfylles der og da. Men da tar du grundig feil. Den profetien som vi leser om nå, den tok det årtusener før gikk i oppfyllelse. Og da står det i første Mosebok, det tredje kapittel og vers 15. Og det er Gud som sier dette. Første Mosebok, kapittel 3, vers 15. «Jeg, sier Gud, vil sette fiendskap mellom deg, sier han til djevelen, og kvinnen. Mellom din ett, og hva er det som er etten etter djevelen? Det er antikrist. Og hennes ett. Og hvem er kvinnen her? Det er Israel. Og så sier han, han, altså kvinnens ett som er Kristus, han skal knuse ditt hode, sier Gud til djevelen. Men du, sier Gud til djevelen, du skal knuse hans hæl. Den profetien som der ble talt, den tok det, når du ser her på denne flotte plansjen, som er en plansje av Aurebekken, flott forkynner, i Luthers sammenheng, som laget denne plakaten. Her har du skapningen fra paradis. Og når du ser på tidsregningen, så gikk det altså 4000 år før den profetien ble oppfylt. Og det skjedde der på Golgata kors. Så når Jesus ropte ut, det er fullbrakt. Da ikke bare avvæpnet han djevelen, han beseiret han. Men djevelen er ikke tilintetgjort. Og hvilke våpen er det djevelen bruker i dag? Det er løgn og det er bedrag. Men du skal knuse hans hæl. I de fleste bilder som henger i kirker og bedehus av Jesus på korset, så viser de nagler som går gjennom rister. Men det er ikke rett. For naglene gikk igjennom hans hæl. Det er mest smertefullt. Og den gikk i oppfyllelse. Det Gud hadde sagt, du skal knuse hans hæl. Og det skjedde bokstavlig der på Golgata kors. Den profetien, tenk på det, 4000 år før den profetien gikk i oppfyllelse. Jeg skal ta det med til en annen profeti. Den er skreven for 2500 år siden. Og den står i Daniel, det åttende kapittel. Og det som er interessant i Daniel, det åttende kapittel, det er det at vi er midt. Vi står foran dette som Daniel her så. For Daniel så jo forskjellige verdensriker. Og så sier han der i Daniel 8, og så sier han i vers 17, synet sikter til endens tid. Og i vers 19 beskriver han det som vredens siste tid. Og hva er det han beskriver her? Jo, han beskriver avslutningen før Jesus kommer igjen når det gjelder trengselstiden som vi da står foran. Og så sier han i vers 23 her i Daniel 8, i den siste tid av deres herredømme, når overtrederne har fylt sine synders mål, skal det stå frem en konge med frekt ansikt og kyndig onde råd. Hans makt skal bli stor, men ikke ved hans egen kraft. Han skal gjøre fryktelig stor skade, ha fremgang med alt han foretar seg. Mektige fyrster og de helliges folk skal han ødelegge. Og så kommer det, fordi han er klok, skal han svikefulle framferd lykkes for ham. Legg merke til det, svikefulle framferd. Han skal opphøye seg i sitt hjerte. Mange skal han ødelegge i deres trygghet.
Og så kommer det, ja, mot fyrstenes fyrste skal han sette seg opp. Hvem er det? Det er Jesus. Men uten menneskehånd skal han bli knust. Og så står det i vers 26, synet om aftener og morgener, som du bare taler med sannhet, men gjem du synet, Daniel, for det sikter til en fjern framtid. Og når vi da tenker på Daniel, som var i denne tiden her, og så sikter det altså fram til en fjern framtid, som vi i dag er midt inne i. Og vi ser de antikristne krefter, vi ser det antikristne system, og vi ser dette som bygger seg opp. Alt dette forteller da vi kjenner tiden. Jeg skal ta deg med igjen til Matteus evangelium. Og der i det 24. kapittel så møter du Jesus går ut av tempelet, det er siste gangen han er i tempelet før sin død. Og disiplene er så fascinert av det mektige Herodes tempel. Og så svarer Jesus det at det skal ikke bli stein tilbake på stein som ikke skal brytes ned. Og der i Matteus 24, vers 3, så sitter Jesus på Oljeberget. Og så står det at disiplene var alene med ham. Og den situasjonen de var i, kan du godt sammenligne med den vi har nå i formiddag. For du som er kommet i formiddag, du er kommet for det du er interessert, og du vil lytte. Mens hele Sunnmøre skulle ha hørt det du hører i disse møtene. Men Jesus er alene med disiplene, og så stiller de Jesus tre spørsmål. Når skal det skje at tempelet skulle rives ned? Det vet vi. Vi kjenner historien. Og det skjedde i år 70 etter Kristus, når den romerske hæren kommer, og de ødelegger denne byen. De river ned tempelet, og de tar liv av 1 million jøder i det slaget som var i år 70. Når skal det skje? Det skjedde i år 70. Men så stiller han andre spørsmålet. Hva skal være tegnet på at du skal komme igjen? Hva er det store tegnet på at Jesus skal komme igjen? Det heter Israel. Og i dag, jødene og deres kalender, den svinger jo. Så jødene feiret 74 år, ikke siden staten ble til, men siden staten ble gjenopprettet. Det feiret de den 5. mai. Men i dag, den 14. mai, kan vi feire etter vår kalender og si i dag er det 74 år siden David Ben-Gurion sto der og proklamerte staten Israel denne fredagen, den 14. mai i 1948, rundt klokka 16:30 skjedde det. Og det var jo et mektig øyeblikk. Tenk for et øyeblikk det var. Når du slår opp nå Jesaja 66, så skal du være klar over at det øyeblikket som skjedde der, da kunne de lese ordrett ifra Jesaja 66. Og hva står det i Jesaja 66, vers 8? Hvem har hørt slikt? Hvem har sett slike ting? Kommer et land til verden på en dag, eller blir et folk født på en gang? For Sion har vært i barnsnød, og med det samme har hun født sine sønner. Og så står det, skulle jeg åpne morslivet og ikke la barnet bli født, sier Herren? Eller skulle jeg som la barnet bli født, lukke morslivet igjen, sier Herren? Gled deg med Jerusalem og fryd over henne. For et øyeblikk. Bokstavlig gikk det som Jesaja hadde sett, og det han David Ben-Gurion kunne lese der, det ble sagt 800 år før det skjedde. Eller om forlades 2800 år før det skjedde. For et øyeblikk. Dess fastere har vi det profetiske ord som vi gjør vel å jakte på. Vi skal komme inn på Israel nå. Og før vi går inn på det, så skal jeg bare svare på den tredje spørsmålet her i Matteus 24, vers 3. Når skal det skje med tempelet? Det skjedde i år 70. Hva skal vi ha tegnet på det kommer?
Israel, og på denne tidsalders ende, hva er det store tegnet på at vi nærmer oss en avslutning av denne tid som vi kaller for menighetens tid, at vi er kommet til en avslutning av menighetens tid? Det er mange tegn. Et av de store tegnene, det heter Jerusalem. Vi skal komme mer inn på en del ting av disse i kveld, så vi skal ikke berøre det så veldig mye. Jeg får stadig spørsmål. Krigen mellom Russland og Ukraina, har det noe med Bibelen å gjøre? Står det noe i Bibelen om den? Nei. Men jeg tror personlig at det er opptakten til noe mye mer. Og det skal vi heller gå inn på litt i kveld. Så mye spennende ligger foran. Jeg skal ta det med, men før det, hvorfor er det så divergerende syn innen kristenheten på Israel? Hva er årsaken? Noen er begeistret for Israel, andre kristne rister på hodet og synes det er forferdelig. Det går tilbake til år 300 etter Kristus, det store kirkemøtet i Nikea, hvor de forkastet jødedommen som et falsum. Og vi kjenner også til i Alexandria, der ute ved Middelhavet i Egypt, lå det et stort teologisk universitet. Og på dette universitetet i Alexandria, der hadde de det bibelsynet som også råder i dag, og det bibelsynet var: Bibelen må du tolke allegorisk. Og hva betyr det allegorisk? Billedlig. Mens oppe i Antiokia, det er i dagens Tyrkia, lå det et annet teologisk universitet. De var helt uenige med de i Alexandria. For der oppe i Antiokia, der sa de: nei, det går ikke an å tolke Bibelen allegorisk. De var tydelige på skrift må forklare skrift. Og Luther, han var veldig tydelig. Luther sa det: skal du tolke Bibelen billedlig, altså allegorisk, da kommer du langt ut på viddene. Nei, sa Luther, skrift må forklare skrift. Og der er jeg så enig med Luther som jeg kan få blitt. Det trage, eller skulle jo nesten sagt halleluja, takk og lov for det, men hele det mektige teologiske universitetet i Alexandria, det brant opp. Alle lærebøkene med. Men læresetningene deres har fått lov til å leve videre. Og det er dette vi ser, og vi skjønner også erstatningsteologiens bakgrunn, hvor alle løfter, sier de, som gjelder Israel, det gjelder ikke lenger. Det er greit med Israel, vi leser med Gammeltestamentet, men i Nytestamentet, det har ingenting med Israel å gjøre. Da vil jeg si det: du tar feil. Dagens Israel, hvor kirkenes verdensråd og det lutherske verdensforbund, de er veldig tydelige på at dagens Israel har ingenting med Bibelen å gjøre. Da sier jeg: dere er på feil kurs. Dagens Israel er en gjenopprettelse som skjedde for 74 år siden, som er med å vise og stadfeste Bibelens troverdighet. Det var en som var enig. Derfor, når du ser det landet her, det er det eneste landet du leser i Bibelen hvor Gud selv sier: det er mitt land, sier han. Folket som bor i dette landet, jødene, hva sier han om dem? Han sier: de er mitt folk. Og Zakaria sier i kapittel 2: det er min øyensten. Og den byen der, Jerusalem, er den eneste byen du leser om hvor Gud sier: det er min by. Mitt land, mitt folk, min by. Og da er det et veldig skisma på mange ting, for mange har den formeningen at
Gud favoriserer ikke. Jo, han gjør det. I 5. Mosebok kapittel 7, vers 6, så sier han, «Deg har Herren din Gud utvalgt av alle folk på jorden til å være hans eiendomsfolk.» Hva er Israel? Det er Guds jordiske eiendomsfolk. Hva er menigheten? Hans himmelske eiendomsfolk. I Det gamle testamentet møter du jøde og hedning. Og når vi sier hedning, så betyr det ikke jøde. Og så må du inn i Efeserbrevet hos Paulus. Da møter du den tredje gruppen. Da er det ikke bare jøde og hedning, men hos Paulus møter du den tredje gruppen som Paulus fikk åpenbaring om, og det er Guds menighet. Og Guds menighet består av frelste jøder og frelste hedninger. Ikke alle på Sunnmøre som liker å høre at de er hedning. Men dere er frelste hedninger og nye skapninger, og det må jo være velsignet. Nå skal jeg ta det med for å utdype, fordi at du vet, når du leser Bibelen, så er det så viktig, sånn som de fire evangeliene, de taler til jødene. Og vi skal gå til Matteus 13 nå, og så skal vi ta utgangspunkt i et eneste vers. Og i Matteus 13 har Jesus 7 lignelser. Alle går på Israel. Spennende. Men den femte lignelsen står i Matteus 13, vers 44. Himmelens rike er likt en skatt som var skjult i en åker. En mann fant den, gjemte den igjen, i sin glede gikk han så bort og solgte alt han eide og kjøpte åkeren. Interessant. Du møter skatt, og du møter åker. Hva er skatten? Det er mange tolkninger. Noen sier det er Guds ord. Noen sier det er evangeliet. Noen sier at den himmelske skatt er skjult i Guds ord og i menigheten. Og noen mener at skatten det er sann kristendom. Jeg tror det er helt feil. Og nå kikker dere. Og det er så bra. Vi skal gå inn på skatten, men først åkeren. Hva er åkeren? Noen sier åkeren ligger gjemt i skriften, noen sier åkeren er kirken, noen mener at åkeren er det rent menneskelige. Jeg kan ikke gå inn på alle disse forskjellige tolkningene, men jeg kan si det tydelig og klart. Hva er åkeren? Jo, det sier Jesus i vers 38. Åkeren er verden, sier han. Så enkelt. Åkeren er verden. Da har vi slått det fast at åkeren, den er verden. Den ligger ikke hjem til skriften, eller er ikke kirken, eller er ikke det rent menneskelige, men åkeren er verden. Men skatten som vi møter her, det er ikke Guds ord, ikke evangeliet, ikke menigheten, men skatten er skjult i verden. Hva er denne skatten? Hva er det Bibelen sammenligner med en skatt? Det er et folk. Et bestemt folk. Og dette folket som skatten representerer er Israel og jødene. Og nå tenker du, nå er han ute på viddene, den der Tobiasen. Kan du bare slappe av? Du skal få noen skriftsteder. I 2. Mosebok 19, vers 5, så står det, fordi at det er viktig at du er klar over det greske ordet for skatt. For det er et gamle testament er skrevet på hebraisk, og det nye testamentet er skrevet på gresk, Septuaginta-oversettelsen. Og det greske ordet for skatt er det samme ordet du bruker når det gjelder eiendom. Skatt og eiendom er oversatt med det samme ordet. Og derfor sier han i 2. Mosebok 19, vers 5, «Dersom dere nå virkelig vil høre på min røst og holde min pakt, da skal dere være min skatt, eller min eiendom, framfor alle folk, for hele jorden er min, sier han.»
Og når du går til 5. Mosebok, kapittel 4, vers 20. Men dere har Herren tatt ut og ført ut av jernovnen av Egypt, for at dere skal være hans eiendomsfolk, eller hans skatt, slik dere er i dag. I 5. Mosebok 14, for du som noterer, vers 2. For et hellig folk er du for Herren din Gud. De har Herren din Gud utvalgt av alle de folk som er på jorden, til å være hans skatt eller hans eiendom. Salme 135, vers 4. For Herren har utvalgt Jakob. Han har gjort Israel til sin skatt eller sin eiendom. Og da har vi belagt oss, og skal jeg dra det med på noen ting som er med å vise hva som passer på Israel. Og hva er det som passer på Israel? Jo, en skatt var gjemt i en åker, og åkeren er verden. Og da må vi se på når det gjelder dette folket. Det begynte med Abraham. Og da må vi stille spørsmålet, var Abraham en gudfryktig person når Gud utvalgte han? Nei. Da står det i Josva 24, vers 2 og 3, Josva kapittel 24, vers 2 og 3, at Abraham og faren, de dyrket fremmede guder, står det. Og når du leser om Jakob, han var jo bedrageren i Beersheba, listige sauegjeteren hos Laban. Og når du ser på Abrahams avkom i Egypt, var det åpenbart for egypterne at denne familien på 70, som etter 430 år i Egypt, ble et stor nasjon og et folk. På disse 430 årene, så ble de et stort folk på 2,5 mot 3 millioner mennesker. Nei, de var slaver i Egypt. Det var ingen andre enn Gud selv som så dette folket som sin øyensten og som sitt folk. Så det var gjemt. Det andre, en mann fant. Hvem er denne mannen som fant denne skatten? Det er Jesus. Hva står det i Johannes, det første kapittel, vers 11? Han kom til sitt eget, men hans egne tok ikke imot ham. Når du leser i Matteus 15, i vers 22, leser du om den kananeske kvinnen. Og denne kananeske kvinnen, hun gikk og ropte der etter Jesus. Hva svarer Jesus til Matteus 15, vers 24? Jeg er ikke utsendt til andre, sa Jesus, enn de fortapte får av Israels hus. Og tenk på, jeg har vært mange ganger i Jeriko. Det er i Jeriko så har vi Sakkeus som klatret opp i morbærtreet. Det er litt interessant, for ifølge guidene der nede, så sier de det, morbærfrukten er fryktelig sur og bitter. Og det var Sakkeus. Han var en sur og bitter mann på grunn av sin situasjon. Men så sier guidene i Israel, når du tar en spiss gjenstand og stikker i morbærfrukten, etter en stund så blir den søt. Og tenk på det møtet som Sakkeus fikk med Jesus. Når Jesus sier, Sakkeus, stig ned, for i dag vil jeg bli ditt hus. Tenk hva som skjedde. Folket knurret. Men hva sier Jesus til Matteus 19, vers 10? Menneskesønnen er kommet for å søke og frelse det som var fortapt. Og så sier han der, i dag er frelse blitt dette hus til del, siden Sakkeus er en Abrahams sønn, sier han. Tenk på det. Han var en Abrahams sønn. En mann fant. Jesus kom til dette folket. Og det er viktig at du er klar over, når vi feirer jul, så glemmer vi. Hvem var det som fikk løft om en frelser? Var det vi hedninger? Nei, det var jødene. Så jødene er de eneste folket som fikk løft om en frelser, og som har fått konkrete landløfter i Bibelen. Det eneste folket. Det tredje, denne skatten, fant denne mannen, og så skjulte han den. Og det er jo litt underlig å tenke på at dette folket, de har vært skjult i 2000 år, der de har vært spredt ute i verdens mange forskjellige land
og kontinenter. Men hva gjør Herren? Hva har han gjort de siste 150 årene? Først har han brukt det som Jeremia 16 taler om. Han har brukt fiskere. Og hva er fiskerne et bilde på? Det er lengselen etter landet, det er sionismen. De drar lengselen, jødene kjenner lengsel etter å komme tilbake til dette landet. Og det er underlig når du kommer til Israel, møter jøder fra Argentina, som sier det, plutselig kjente vi tomhet i Argentina. Vi måtte bare selge, og mange av disse argentinske jødene, de er bosatt i dag oppe på Golan. Og sånn kan du ta mange jøder som kommer fra mange av de forskjellige land og kanter i verden. De opplevde en dragelse. Men når ikke det går med fiskerne, så sender Gud jegerne. Og hva er jegerne et bilde på? Antisemitismen og antisionismen. Aldri har jegerne vært så aktive som det de er i dag. Aldri. Og nå skal jeg si deg noe du kan ha i minnet. Når tid kommer Gog-krigen til å skje, og hva blir en følge av at Gog-krigen kommer til å starte? Antisemitismen. Aldri har antisemitismen vært så stor i Norge som den er i dag. Unge jødiske familier pakker sakene, orker ikke å være i Norge lenger. Og i går, det er sabbat i dag, den begynte i går, det er to steder i Norge, når de har gudstjenester, når de har politivakt. Det er synagogen i Oslo og synagogen i Trondheim. Alle andre kan ha det fritt, men ikke jødene, i Norge. Og det samme har vi i dag utover hele verden. Og Gud bruker da fiskerne, men nå bruker han jegerne. Og det som også skjer nå mellom Russland og Ukraina, det er jegere. Og vær klar over, Ukraina er det over 300 000 jøder. Og Israel regner med at de skal få hjelp av 50 000 jøder fra Ukraina i forbindelse med det som nå skjer. Fra Russland, de russiske jødene, de vender også. Og de har jo vendt de senere årene. Men fra Ukraina, Hviterussland og Russland er det de store kontingentene av jødene de siste 15 årene har vendt tilbake til Israel. Det fjerde. I sin glede gikk denne kjøpmannen bort. Så solgte han alt han hadde, og så kjøpte han åkeren. Hva er det et bilde på? Det vi nå leser, at han gikk bort og solgte alt han hadde og kjøpte åkeren, hva er det et bilde på? Det er et bilde på det som skjedde på det midterste kors. Når Jesus døde for all verdens synd, da døde han ikke bare for jødenes synd. Han døde for hele verden. Derfor sitter vi her i denne formiddagsstunden. Halleluja. Det jeg nå sier, tenk, det så Jesaja over 800 år før det skjedde. Så Jesaja dette som skulle skje. Og hvis du slår opp nå Jesaja 49, så må vi lese det. Det er forskjellige sanger, og dette er den andre sangen du leser om, det er Jesaja. Men han sier det i vers 5, Jesaja 49, vers 5. Og nå sier Herren som fra mors liv har dannet meg til sin tjener, for å føre Jakob tilbake til ham og samle Israel for ham. Og jeg er æret i Herrens øyne, og min Gud er blitt min styrke. Og så kommer det. Han sier, altså Gud sier, det er for lite at du med en tjener til å gjenreise Jakobs stammer og føre den frelste rest av Israel tilbake. Så vil jeg da gjøre det til et lys for hedningefolkene. Og legg merke til. For at min frelse må nå, hvor langt da? Til jordens ende. Han solgte alt, og han kjøpte åkeren. Takk og lov. Og det her, det er viktig å være klar over. Når du går til Apostlenes gjerninger, det 13. kapittel, der kommer et skille som gjelder misjon til oss hedninger. Og det er Paulus
som sier i Apostlenes gjerninger 13, vers 46, det var nødvendig at Guds ord ble talt først til dere, sier Paulus. Og da snakker han til jødene. Men siden dere avviser det og ikke akter det verdig til evige liv, så vender vi oss nå til hedningene. Der har du skillet hvor hedningemisjonen kommer inn. Takk og lov. Og så må jeg spørre det siste. Ble skatten liggende i åkeren? Det står det ingenting om. Men det som er interessant, det er det at når staten Israel ble proklamert den 14. mai i 1948, da var det et skriftsted som ble lest i alle synagogene over hele verden. Også i Norge og Oslo ble dette skriftstedet lest. Og det står i Amos, det 9. kapittel, og det står ifra vers 11. Den dag vil jeg reise opp Davids falne hytte, mur igjen dens revner, reise opp det som er nedbrutt av den, og jeg vil bygge den opp igjen som i gamle dager. Og så sier han i vers 15, det kommer dager der den som pløyer skal nå igjen den som høster. Og så sier han i vers 14, jeg vil gjøre ende på mitt folk Israels fangenskap. De skal bygge opp igjen de ødelagte byene, bo der, plante vingårder, drikke deres vin, de skal dyrke opp hager og ete deres frukt. Og så står det i vers 15, jeg vil plante dem i deres land. De skal aldri mer bli rykket opp av det land, det som jeg har gitt dem, sier Herren din Gud. Og vet du hva? Det som der står, det er en parallell til apostlenes gjerninger, det 15. kapittel, det som Jakob, Jesu bror, forstanderen i Jerusalem, leste etter Kornelius' hus var kommet til tro. Og når Kornelius' hus kom til tro, så måtte de ha det store menighetsmøtet i Jerusalem. Og da var det klart, problemet var, skal hedningene ha del i denne frelse? Og da skjer det at Jakob, han går frem og så sier, brødre, sier han, Apostlenes gjerninger 15, vers 13, brødre, hør på meg. Nå har Simon fortalt hvordan Gud først tar ut et folk av hedninger for sitt navn. Deretter stemmer profetens ord overens som det står skrevet. Deretter, sier han, vil jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids falne hytte. Det nedbrutte av den vil jeg igjen oppbygge og gjenreise. Og hvorfor skal han gjøre det? Jo, sier han, for at resten av menneskene skal søke Herren. Ja, alle hedninger, folkene som mitt navn er blitt nevnt over, sier, så sier Herren, han som gjør dette, som han har kjent fra evighet av. Ser du parallellene? Og det er så viktig at skrift får lov å forklare skrift. Jeg skal ta det med til en side til som viser den profetiske siden. Og det står i Johannes evangelium 11. Og det vi leser der i Johannes 11, det er Lazarus. Og Lazarus er et mektig bilde på jødene. Vi kjenner til at når det gjelder Jesus, han får beskjed i Johannes 11 at Lazarus er syk. Og så svarer Jesus i vers 4, denne sykdommen ikke til døden, men for at Guds navn skal bli æret. Og så står det i vers 6, Jesus drøye 2 dager. Og så sier han i vers 11, vår venn Lazarus er sovnet inn, og da sier disiplene, ja, hvis han bare sover, det er ikke farlig, men Jesus må se rett ut, Lazarus er død, i vers 14. Og så skjer det i vers 17, Jesus kommer frem, og så står det i vers 17, da Lazarus ligger 4 dager i graven. Nå er jeg glad for at jeg har plansjen, så du kan se, hvis du følger med nå. Ifra Gud utvalgte Abraham, Isak og Jakob, og frem til Jesus kom, så gikk det 2000 år, eller 2 dager. Ifra Jesus kom, og frem til i dag, er det gått nye 2000 år,
eller to dager. Lazarus lå 4 dager i graven. Og nå skal du høre. Ifra Gud utvalgte Abraham, Isak og Jakob, som er stamfedrene og grunnlaget for dette folket. Og fram til i dag, de 4000 årene som er gått, har enda ikke Israel kommet inn i den plan Gud har med dette folket. Det vil først skje når de omvender seg, og det skal skje i rikets tid, i tusenårsriket, hvor jødene skal være det store misjonsfolket. Interessante tanker, du må dvile litt på. Men når Jesus kommer, så blir jeg møtt med Maria, som sier, hadde du bare vært her, så var vår bror ikke død. Og det er jo sant. Men Jesus sier, din bror skal oppstå. Ja, sier Maria, i oppstandelsen, sier hun, på den siste dag, og da er han inne på det som har med den ytterste dag, dommen fra den store hvite trone. Nei, sier Jesus, jeg er oppstandelsen av livet. Den som tror på meg skal leve om han en dør. Og hver den som lever og tror på meg skal aldri i evighet dø. Så kommer Martha og sier akkurat det samme. Og så merker Jesus nøden som er der i Betania, i Marthas hus. Og så har vi det lille verset i vers 35, Jesus gråt. Og når jøder sørger, så setter de seg ned på gulvet. De sitter skiva, som det heter. Men Jesus blir opprørt. Han går til graven, og så sier han, ta stenen bort. Og det første de merker når stenen kommer bort, da roper Martha, han stinker allerede. Han har jo ligget 4 dager i graven. Hva svarer Jesus? Sa jeg deg ikke at dersom du tror, skal du se Guds herlighet? Og så ber Jesus en kort bønn, og etter han har bedt og takket, en kort takkebønn, så står det at Jesus ropte med høy røst. Og hadde Jesus ropt, kom ut, hadde alle de døde i Betania kommet ut. Men han roper Lazarus. Og plutselig så hører de der inn fra graven, da blir bevegelse. Og så kommer han vandrende ut, løs ham og la ham gå. For et under! For et under. Og det vi nå nevner, det er det som Charles i går begynte på, som er med å vise. Så hvis du går nå til Esekiel 37, så møter vi akkurat denne forbildet som Lazarus er på dette folket. Dalen med de døde ben. Skal ikke gå noe inn på det. De var helt tørre. Men de skal bli levende, ble det sagt. Og jeg husker jo i naturfagtimene på skolen, så hadde vi et skjelett inne i skapet. Jeg vet ikke om du har vært med på det, men vår lærer hentet, han tok ut det skjelettet, og så sto han med det skjelettet. Og hadde, for å vise litt hvordan vi er bygd opp som mennesker, men hadde den læreren sagt til oss, tror du det blir liv i dette? Da hadde vi ristet på hodet, så hadde vi sagt, det kan aldri skje. Det samme var det med disse benene som var spredt, jødene som har vært spredt utover hele verden. Og så vet du hvordan det ble en stor larm, og jeg vil si det, ble det en stor larm når staten Israel ble gjenopprettet den 14. mai 1948. Den larmen, venner, har ikke blitt noe mindre i dag. Hvorfor larmer hedningene, står det i salme 2. Og vi ser hvordan dette på en mirakelsløs måte, at det begynte med ben som nærmer seg. Det var et skjelettland til å begynne med et skjelettspråk og en skjelettnasjon på mange områder, en skjelettregjering og så videre, og så videre. Og så ser vi hvordan dette folket i dag har reise. Det viser veldig tydelig at Gud står bak dette folket. Og jeg må lese igjen det verset som jeg bare minnet om, og som er en fin stadfestelseavslutning på det jeg vil si i formiddag. I Esekiel 37, vers 14. Jeg vil gi min ånd i dere, og dere skal bli levende. Jeg vil bosette deg i deres land. Dere skal kjenne at jeg, Herren, har sagt det, og at jeg også vil gjøre det, sier Herren. Israel og det profetiske ord viser
Bibelens troverdighet. Og dette får vi glede oss over, hva vi får lov å ta del i. Herre, vi takker deg, for du våker over ditt ord. Og vi er så takknemlige, for du sover ikke, og slumrer ikke, du som er Israels vokter. Takker du også vår vokter. Så skal du føre ditt verke gjennom til seier, også når det gjelder dette folket, som er prøvet og har det vanskelig på mange måter, og er en hoggestabbe for hele verden. Men dagen kommer hvor du skal snu denne kritikken til velsignelse, hvor dette folket skal komme inn i den planen du har for dem. Og i mellomtiden får vi være med og be for dem og velsigne dem. Amen.